Ja, og for de som skal begynne med engelsk på skolen om en ukes tid, så har vi en liten smakebit på hva de kan vente seg. Knut? Ja. Peter is walking. In the distance he can see another person. Is it far? No, it's more. Og dermed står det bare igjennom innom at det bedre sent enn alvor, ikke minst neste onsdag til samme tid.